Nei, for meg er det Oompa-Loompaen som spiser cheddar. Brent, så den ble litt brent. Jeg farger håret, og jeg hadde egentlig tenkt til å filme det, men så glemte jeg det bort, og så sier Camilla, hvorfor filmer du det ikke? Så jeg bare, hva faen? Jeg skal farge håret mitt igjen, i den fargen jeg hadde når jeg var i LA. Om dere husker den røde, kanskje røde fargen. Men greia er at, først så skal jeg bleke det. Jeg måtte bruke dritlang tid på å forstå hva som sto i den der brosjyren jeg fikk, for det sto på spansk, og Camilla kan jo litt grann. Det er jo kanskje ikke så jævla litt portugisisk, er det det? Nei. Nei. Det var jo noen ord du forstod, da. Ja. Ja. Ja, altså. Brukte vi dritlang tid på å forstå litt, og så snudde vi bare på arket, og så sto det engelsk på baksiden. Jeg husker ikke hvordan jeg farget det her sist. Så det som er greia nå er at først så skal jeg bleke det. Det ser ikke ut som det blir noe lyser ennå der. Jeg skal ikke bleke det her oppe, for da kommer jeg til å bli kritthvit, og da får jeg så jævlig rød i hodebunnen som det jeg fikk sist. Og jeg vil prøve å unngå det, for det tok så jævlig lang tid før det ble en ok farge. Men det ser ikke ut som at det blir noe blekere av noen dritmer, da. Så... Ja. Men det pleier jo å virke litt av og til med en gang, da. Og så skal jeg la det her stå og virke i, ja, så lenge jeg gidder. Og så kommer jeg tilbake igjen når jeg skal sette i det røde. Det er ikke så mye lysere, men litt i hvert fall. Ok. Nå er du klar til å se hvor jævla knæsj den er her. Camomilla. Skjønner du, eller? Den lille datten. Han er ikke ned. Det blir en liten ombre, da. Jeg hater at det ikke er sånn tut. Jo, da er det jo. Forsiktig med tunnet. Å, helvete. Det som er greia her, er at det er ikke så jævlig mye farge i den lille driten her. Men det trengs ikke så mye heller. For jeg tror jeg kjøpte to sånne her farger sist. Merket jeg deg da, forresten? Nei, men jeg hørte deg litt, da. Hva hørte du da? Nei, jeg hørte ikke hva du sa. Jeg hørte bare... Og så var det en gang du skrek. Var det? Mhm. For jeg hører også, jeg hører ikke hva du skriker. Jeg hører hvis du skriker på en måte. Men du skriker jo hele tiden. Hører du når jeg har sex da? Nei, for jeg vil ikke høre. Du har musikk hele tiden. Du har musikk når du skal se, du har musikk når du skal våkne, du har musikk på alt. Men når du skal gjøre businessen din, så klarer du ikke på musikk. Skal jeg kjøre sånn fucking tegning? Jeg skal prøve så godt jeg kan ikke røre deg. Du har jo litt splashet på foten din. Fuck off. Splashet på foten din? Mhm. Bare se nå liksom, jeg har ikke hatt det alt engang. Mhm. Se hvor jævlig intens farge det er. Mhm. Nå vi! Åh! Det tar på farge også, ass. Jeg lurer på om klærne dine som er for tørre. Mine? Fylle. De har hengt der siden før jul, så jeg håper det. Oi, jeg sølte på matta. Oh shit, det er knæsj. Hæ? Det er sykt knæsj. Hva er det? Det er nice, da. Ta mer i tuppen. Ja, jeg vet ikke, ferdig. Jeg skal ta mer i tuppen. Jeg må bare få scalpen ferdig, for det er så stygt når man har... Det gjorde jeg en gang. Da farget jeg håret, så skulle jeg fjerne vann, eller fjerne farge her sånn, og så swipet jeg sånn dritlinga, så ble det litt av ekte farge under. Det syntes, så det så ut som at jeg ikke hadde farget håret for en stund, da. Det suger litt. Oi, det går nesten ikke bort, eller vet? Fuck. Tror jeg må gå med lue i morgen. For å si det sånn. Det skal banke opp, liksom. I morgen kommer forresten siste episode av... Boats ut. Jeg gleder meg veldig til å se det. Det er et veldig fint klipp. Og hvis ikke dere vet hva faen er det jeg er den eller prater om nå, så er jeg med i en sånn her serie. Jeg kan linke til serien i beskrivelsen. De kommer jo egentlig ut på Viafree på torsdager, men det er mange som venter til fredag. Fordi da blir det lagt ut på Nordic Screens sin YouTube-kanal, og der er det ikke reklamer som det er på Viafree. Fordi på Viafree så er det liksom... 300 sekunder med reklame. Jeg kan linke til både Viafree og YouTube, da. Hva skal jeg gjøre da, dere? Det går ikke ordentlig bort. Ja, vi ses når jeg tar det ut. Og føner
håret. Hei, pipselipser, pipselipselipselipselip. Sånn her ble i hvert fall håret mitt. Jeg farget håret mitt i natt, som vil si at jeg glemte helt å vise dere når jeg fønet det og resultatet, men det her er resultatet. Det er mørkere her oppe enn hva det er her nede. Det her er liksom den knasjeste fargen. Og det tror jeg var fordi at jeg dreit i å bleike toppen av huet. Men det var fordi jeg trodde at håret mitt var lys nok fra før, og det var det tydeligvis ikke. Så det er mørkere på toppen, så jeg får bare leve med lue. Neida, det er ikke så jævlig ille, eller det kan du se da. Oi, wow. Lue. Så det er ikke så jævlig forskjell, liksom. Men litt. I hvert fall da, nå så er jeg på vei til Nordic, og dette her er jo egentlig ikke en vlogg. Så jeg bare tenker at jeg avslutter her, men det var i hvert fall sånn fargen blei. Hvis jeg finner produkter på eBay, det er litt vanskelig å finne det, men hvis jeg finner det, så skal jeg linke det i beskrivelsen. Jeg håper at det her ikke blei en så jævlig kjedelig video, eller, ja, den ble sikkert litt kjedelig, men det er opp til dere å bedømme. Så snakkes vi igjen i neste video. Det kommer 3 videoer. Fortløpende, som er før jeg farger håret, sånn at dere ikke bare vet at det er mange som kommer til å kommentere sånn der, å fy faen, så digg forresten med sol, men vet at det er mange som kommer til å kommentere sånn, å, vil du farge håret ditt tilbake sånn det var? Ja, med ettervekst og alt, ja, ja. Så jeg bare sier det nå, at det kommer 3 videoer, 2 eller 3, hvor jeg ikke har farget håret, så ja, snakkes.